Nå er det helt vindstille. Folk venter på at det skal begynne å blåse. Et nytt begrep på vikeplikt ble innført her nå. Vi lå her først, roper ifra Alexander Spott. Klapper det sammen, både for den ene og den andre her. Først nå kommer Kjetil Høk og Per Hansen Tangen. Seid skikkelig ifra. Paul Fevang og Anette Bø har nettopp passert søster Birgitte Bø. De ledet jo veldig lenge, men et eller annet har skjedd nede ved Kaupang. Alexander på vei inn mot Kaupang-bål. Her kommer Egil Høg og Svein Øksenvad. Det heter jo selvfølgelig ikke Kaupang-bål, men kanskje Kaupang-bøyen. Så er det Christian Ask og Birgitte Bø som kommer inn mot oss der. Alexander og de kommer oppover mot merket. Så kommer farren. Det er litt for lite folk på ripa i dag, ser det ut det.
Caroline og Terje. Så det Øystein Knive som kjemper seg oppover. Så det Kjetil Høk og Per Hansen Tangen som kommer inn et hav foran neste båt. Pål Fevang og Truls, jeg har vel sagt noen ganger at Annette ombord, står det på lista, men det stemmer ikke. Men de kommer i hvert fall som båt nummer to. Men jeg har ikke sjans til å komme til førsteplassen. Det alt for lang avstand. De har fått tau i propellen. Det kan bli kretsmester, og det litt stort. I gutteklassen så alle de tre vinnerne fra Tønsberg. Det bransjemedaljen som sitter på der. Så det Tønsbergs herreforening som har tatt alle tre førsteplassene i klassen gutter over 13 år. Så det Europa i alle seilerne som får sine kretsmestermedaljer. Kjetil Høk og Per Hansen Tangen som ble kretsmester i Hobbycat. Så det faren da, som innom slått av sønnen. Det litt morsomt. Egil ble det i brei nummer 2. Caroline og Terje ble nummer 3. Nei, for han jenter over 13 år, optimist. Per Dvergsnes som mannskapet ble kretsmester da i klassen vis inntil 1,20. Kjempebra. Lasse Kaupang tok annenplassen, og Øystein Knive tredjeplassen. Men Øystein har reist hjem. Jeg kretsmesteren fra Larvik. Alexander er kretsmester i klassen. Jeg har lyst til å ha over 21. Og masse mannskap. Og nå begynner det å regne. Det ser ut som pallen vår er blitt for liten. Så kom Sten og gjengen på annen plass, og Vidar Larsen fra Sandefjord på 3. Det er godt at Larvik-seilerne slo Vidar nå, da. Det er godt at pallen vår er laget Larvik-hit. Nei! Det er mye ballast her nå, altså. Ja, han en morsom klumpen. Du får jeg løpe. Klump!
Du glad nå? Kjempefornøyd. Og vi ønsker dere velkommen tilbake til Larvik Seilforening. Da ønsker vi dere en god tur hjem og avslutter med et 3 ganger hurra, en seilerhilsen. Alle sammen deltar. Hipp, hipp, hipp. Hurra! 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 Takk for det.